snart er det 16. september, og det er denne dagen som Mahsa Amini ble drept i Iran på grunn av at hun hadde ikke riktig hijab. For å støtte iranske kvinner, for å støtte kampen deres for frihet fra mullahene, fra moskeene, fra islam, jeg brenner hijaben i dag. Dette er for iranske kvinnefrihet. Hva du sier? Frihet, kvinne, liv? Kvinnefrihet, liv. Kvinnefrihet, liv. Kvinnefrihetsliv. Den brant godt.